Vil du si Kjell Magne Bondevik den ultimate kosmopolitiske narsissist? Nei, det vet jeg ikke. Altså, hvis man, igjen, nå høres det ut som et skjellsord. Det ikke ment som et skjellsord. Altså, man kan gjerne bruke det som skjellsord, for det jo ikke, det jo ikke, det jo ikke, det jo ikke et... Narsissist, ja. Men i hvert fall, altså det som poenget med, jeg tipper at det grunnen til at den ender Kjell Magne Bondevik, jeg vet ikke det, men det kan hende at det var fordi at han da... Jeg kunne kanskje gitt det litt kontekst, ja, men da, jeg tenkte på Bondeviks nyttårstallet. Ja. Nyttårstallet i 2000, altså da nye årtusen kom, skulle innvarsles, så holdt Bondevik en nyttårstallet hvor han sa at det Norge måtte huske, ville bli husket for og ønsket å bli husket for. Han sa jo begge deler. Vi må bli husket som en fredsnasjon. Og det var det vi først og fremst skal huskes for, og selvsagt et land som stiller oss solidarisk med de fattige landene rundt om i verden. Og aktører for konfliktløsning og fredsskapende virksomhet, tror jeg. Og Oslo by skulle bli en verdensby for fred. Så han hadde store ambisjoner. Og jeg mener, Bondevik er da så... Ja, det er mye å se med Kjell Magne Bondevik som i denne sammenhengen her. Han ble også leder på Oslo senteret senere, som vi vet. For, og jeg vet ikke om det er i den boka jeg nevner at han også hadde et uhyre interessant intervju. Det var i forbindelse med, nei, det kan ikke være i den boka der, men i forbindelse med OL i Beijing, så hadde han et intervju i Dagblad, hvor han på spørsmål fortalte at han hadde vært med på å redde 8 millioner mennesker fra sultkatastrofe på Afrikashorn. Og så tenkte jeg, 80 millioner mennesker, det var da forferdelig mange. Det er jo omtrent like mange som det bodde der. Jeg har aldri hørt om den aksjonen. Så jeg ringte da, prøvde å få tak i han, men han var da i Uganda, så jeg fikk snakke med sekretæren hans. Og hun fortalte meg at nei, han hadde ikke sagt 80. Han hadde sagt 8. Ok, så han påstod at han hadde vært med på å redde 8 millioner mennesker fra sultdøden. Men det var jo ingen sultkatastrofe. Hvor kom tallet fra? Det interessante for meg var at det var mulig å si dette uten at noen reagerte. Hadde det vært sant, Bondevik opp på alle statuer i hele Norge, Fridtjof Nansen ville jo bli en pygmé i forhold til Kjell Magne Bondevik. Hadde det vært sant? Men poenget at det var mulig å si det som det var mulig å si nesten hva som helst på dette tidspunktet i norsk historie, om hva nordmenn var i stand til å utrette ute i verden.